Nå skal vi ikke snakke om SVs politikk, men vi har vært ute på gata og stilt spørsmål til folk hva de syns om deg som person. Og nå skal vi se på det. Det blir for kjedelig. Han er så sinna bestandig. Og det har han kanskje grunn til. Jeg synes han er kjempeflink. Virker veldig sympatisk. Virker som en kjempehyggelig kar som sikkert vil det beste for alle. Audun Lysbakken har jeg ingen følelse for i det hele tatt. Det, ja, det sier vel egentlig sitt. Han er en veldig sterk retoriker, Audun. Nei, han er pen nok som han er. Jeg tenker veldig, bruker veldig lite av livet mitt på å tenke på Audun Lysbakken. Anonym kanskje, litt anonym, men ser grei ut han også. Ja, kanskje han skulle ha tatt for en kjønnsskifteoperasjon da. Ja, som du spør får du svar, men er du sint? Ja, av og til er jeg jo det faktisk. Altså, men det skal jeg innrømme, og det er jo fordi at jeg mener det skjer jo utrolig mye galt i verden akkurat nå. Ting går ikke i riktig retning, sant? Så jeg er ganske sint på handlingslammelse i møte med klimakrisen, og på all galskapen som kommer fra USA for tiden, og på den økende ulikheten. Så, men jeg tror jeg er en ganske hyggelig fyr også.